Du lytter nå på Aktivpodden, en podcast for deg som vil lære mer om fysisk og psykisk helse og få konkrete tips til hvordan du kan utnytte ditt potensiale og bli en enda bedre utgave av deg selv. Og så ønsker jeg velkommen til en ny episode med oss i Aktivpodden. I dag har vi med oss en ny gjest. Simon, velkommen til deg. Tusen takk. Til å starte med, kan ikke du fortelle litt om hvem du og din bakgrunn? Jo, jeg heter Simon Laugsand. Jeg personlig trener og en av gründerne i Able Technologies. Jeg utdannet meg som personlig trener i 2012 og har jobbet som PT i snart 9 år. Jeg har også studert klinisk ernæringsfysiologi ved Universitetet i Tromsø. Jeg har 3 år med økonomiutdanning fra USA og fra Oslo Met. Og så har jeg spilt profesjonelt fotball i 7 år, med de to sesongene i Obos som da høydepunkt. Mm. Og så startet jeg Able med min beste kompis, som jeg var roommate med i USA, tilbake i 2017, og jobbet nå 100% fulltid, som innebærer en 16-18 timer, 7 dager i uka, 50 uker i året. Ja, ikke sant. Men kan du fortelle litt om bakgrunnen, hvorfor du sparket i gang prosjektet med Able? Ja, jeg jobbet som PT på Sats i starten av min PT-karriere, og opplevde jo tidlig at jeg hadde veldig stor påvirkning på livene til kundene mine, på en veldig positiv måte. Jeg hadde kunder som slapp å ta hjerteoperasjon, slapp å ta kneoperasjon, ryggoperasjon. Jeg hadde kunder som ble veldig mye mer aktiv og kunne delta i sosiale aktiviteter. De kunne være sammen med venner og familie i større grad. De opplevde mer livsmestring. De opplevde at de gjorde bedre på jobb, at de gjerne fikk flere jobbtilbud og at de ble mer inkludert. De opplevde også at de fikk større livsglede, at de fikk bedre selvtillit og større selvverdi. Og det hadde jeg et kjempestort ønske om å kunne tilgjengeliggjøre for egentlig alle mennesker i hele verden. Det ga meg en veldig god følelse å kunne være med og gjøre den forskjellen for de menneskene. Og jeg opplever at det er noe som er mulig for alle. For det var helt vanlige folk som kom inn, som hadde et ønske om å gjøre en endring. Og min opplevelse var jo det at hvis du fikk oppfølging av noen som hadde kompetanse, og som genuint brydde seg om deg, så klarte alle å gjøre den endringen i livsstil som skulle til for at de skulle kunne få de her effektene. Mm. Og det startet litt tilfeldig at vi begynte med Able, eller denne plattformgreia, fordi at han Ridge hadde vært på besøk hos meg i Norge. Jeg bor i Tromsø da. Og da hadde han vært på besøk hos meg i 1 år, og så hadde vi trent i lag og spist i lag og hatt god framgang på det området da. Og så når han for tilbake igjen, så hadde han lyst til at vi skulle fortsette å trene i lag og måtte ha kontroll på mat og sånn. Så etter en par 3 ukers tid så lanserte han for meg en sånn nettside som hadde, altså det var jo veldig basic design, men en del sånn utvidet funksjonalitet i forhold til det å kunne følge opp kosthold, legge inn oppskrifter og følge med næringsverdiene, kunne loggføre mat, kunne legge inn treningsopplegg og følge med framgangen, ansvarliggjøre på gjennomføring. Og så tok jeg det i bruk på PT-kundene. Det var ekstremt basic, men det ga en effekt som vi egentlig ikke kunne se bort ifra. Og det var det at kundene fikk en opplevelse av at jeg var til stede på deres egen treningsøkte hele tiden. Og det gjorde det at de pushet seg hardere, at de kom på trening og gjennomførte med kvalitet, og at de opplevde at de fikk anerkjennelse og en form for ansvarliggjøring fra meg gjennom hele uka. Mm. Og det ble en sånn radikal endring i effekt på resultat umiddelbart. Så da bestemte vi oss etter 6 måneder med testing på det at det her har vi såpass stor tro på, at vi laget en app ut av det. Og så hadde vi da en hypotese om at det var kunnskapen som var hele kluet. At hvis alle mennesker fikk tilgang til treningsplaner og kostholdsplaner og verktøy for å kunne gjøre de endringene som skulle til, så kom de til å gjøre det. Så da lagde vi en app. Vi fikk ganske mye støtte fra Innovasjon Norge til å lage kunstig intelligens og algoritmer som kunne
regne ut og presentere treningsplaner og kostholdsplaner basert på ulike nivåer og behov, og som kunne tilpasse seg og justere seg underveis etter hvert som kunden utviklet seg. Mm. Det brukte vi 1,5 år på å utvikle, så lanserte vi den i 2019 i januar. Vi var liksom så hypet, her hadde vi liksom gått all in og satset alt på en måte. Og så ble det ganske mye engasjement og føss rundt det. Mange som lastet ned var liksom sånn 1000 stykker, og så 3 til 8 uker etterpå så var det veldig lite aktivitet i appen. Og det var fordi at det var ingen form for ansvarliggjøring, det var ingen grad av anerkjennelse, det var ikke noe samhold og tilhørighetsfølelse rundt det. Så det vi gjorde da var at vi måtte på en måte teste ut hvorfor var det det skjedde. Så da tok jeg og så ble jeg PT på et selvstendig senter oppe i Tromsø, og så begynte jeg å distribuere appen ut til vi hadde rekruttert 2 grupper av 15 personer vilkårlig plassert i gruppen. Det ene fikk PT med appen, og det andre fikk bare appen. Så hadde vi standardisert testprotokoll, og vi gjennomførte det som et klinisk studie på en måte. Og så så vi at de første 10 dagene så hadde alle lik gjennomføring. Det var like mange økte, det var like god framgang, samme på en måte gjennomføring på mat og så videre. Men etter de 10 dagene så ble det på en måte for liten tilhørighet og ansvarliggjøring, så at en gruppe uten PT datt av. Og så varte studiet i det sånn checkpoint etter 4 uker, og etter 8 uker og etter 12 uker. Og vi så at liksom de siste dagene inn mot checkpoint, så var det alltid litt ekstra innsats fra de som bare hadde appen. Og inn mot slutten av studiet, så var det veldig stor innsats da fra den gruppa som skulle liksom reteste, som ikke hadde hatt noen oppfølging. De som hadde hatt oppfølging hele veien, de hadde kjempegode resultater. De hadde veldig høy grad av gjennomføring, og en god opplevelse av hele prosessen. Og da konkluderte vi med at den hypotesen som vi hadde når vi startet prosjektet i 2017, at du trengte bare kompetansen og kunnskapen, den måtte vi på en måte bare legge til sides. Det var, du måtte ha det også, men i all hovedsak så handlet det om den kjærligheten og det samholdet som du hadde fra PT-en, eller den coachen som du hadde. Mm. Så det vi gjorde var at vi måtte bare snu oss rundt. Det var jo selvfølgelig tøft. Vi hadde brukt på det her tidspunktet nesten 2 år på å utvikle, og vi hadde brukt blant annet, så etter at vi lanserte så var vi tom for penger. Og da måtte jeg jobbe som PT i tillegg, og så brukte jeg absolutt alle penger som jeg hadde på å funde videre utvikling. Og vi hadde på en måte da brukt opp alt vi hadde av penger, og var liksom nede for det at det ikke var videre i suksessen vi hadde håpet på. Men vi måtte jo bare anerkjenne at ok, nå hadde vi gjort en oppdagelse som gjorde at vi måtte bare ta det til etterretning, og så utviklet vi på toppen av det vi allerede hadde en admin, et sånt verktøy for PT-en å følge opp og kunne justere på og følge med på framgangen til, og gjennomføringen til kundene. Og så lanserte vi en første versjon av det sånn i november 2019 og testet den ut frem til i mars 2020, og så lanserte vi på en måte den første ferdige versjonen av det. Mm. Så det er litt sånn at en admin, er det der den online-coachen faktisk kommer inn i bildet da? Det stemmer, og det er der den gjør all jobben sin. Så kunden har appen, og så har coachen admin, eller det nettsiden hvor de legger inn og følger med og følger opp kundene da. Mm. Men for dem som ikke vet hva online-coaching er, kan du si noe bare sånn overordnet, hva egentlig er det? Ja. Online coaching handler jo om at du sammen med en annen person som har stor kompetanse innenfor både trening og kosthold, følger opp og veileder for at man skal kunne oppnå et mål som man har satt seg. Og den veiledningen går veldig ofte på trening og på kosthold, men også på endring av vaner og det å skape gode rutiner. Og de mest suksessfulle, på en måte, coachene, de benytter seg jo av et verktøy som gjør at de kan få en tett relasjon til kundene sine. Mm. Hvorfor er det egentlig sånn at folk skal velge å ha en online coach? Ja, det er et litt interessant spørsmål. Det er litt det samme hvorfor man skal ha en PT. Og det som vi på en måte har funnet ut da, gjennom denne prosessen med å utvikle Able, er jo det at vi som mennesker har et behov for å ha en tilknytning til andre mennesker. Det handler om å føle seg sett,
Det handler om å føle seg viktig. Det handler om å føle tilhørighet og ikke være alene. Det handler om å kunne få rett veiledning på rett tid. Og så handler det om at når vi oppnår noe sammen med noen andre, så er gleden enda større. Og det er faktisk helt nødvendig for at vi skal kunne klare å gjennomføre ofte de endringene som skal til for å få de resultatene som man er ute etter når man benytter seg av en online coach. Mm. Men hvilke krav stiller det igjen da til coachen? Krav nummer en er at man er nødt til å være omsorgsfull. Det er det absolutt viktigste. Det er faktisk, jeg vil si 60% av den totale verdien og på en måte hvor flink en coach er hvor god er de til å sette seg inn i behovene og se mennesket som man da coacher. Og så er det også krav til at man er nødt til å være flink i det man driver med. Man er nødt til å ha kompetanse og kunnskap og erfaring innenfor feltet. Men så lenge man har et genuint ønske om at det her andre mennesket skal lykkes, at jeg som coach virkelig ønsker å på en måte gjøre mitt ytterste for at de skal få en god opplevelse, og at de skal få det til, så er det sånn at hvis man har en formell utdanning i bunn, så blir man å klare det. Da er det mer at man er nødt til å jobbe litt hardere, men hvis man faktisk bryr seg, så legger man ned den jobben, og så lykkes man med det da. Mm. Hva er egentlig status for online coaching i dag når det kommer til sånn tilbud og etterspørsel? Behovet i markedet er enormt. Jeg vil si at nesten alle mennesker har behov for en coach. Altså de som nå har vært i OL, de har en coach. De som har blitt lam og gjør en del opptreningsperiode, de har en coach. Det er ca. 1% av Norges befolkning som benytter seg av en PT på et senter eller fysisk. De har naturligvis en coach. Og det vi ser er at alle har et behov. Jeg vil påstå at jeg er en relativt dyktig PT med 10 års erfaring. Har også en PT, fordi at det er noen personlige mål som jeg ikke nødvendigvis har kompetanse til å klare å oppnå alene. Mm. Så alle har et behov, og også et ønske om den hjelpen for å kunne gjøre den endringen. I forhold til etterspørselen, så tror jeg det at det er mange som har en oppfatning av at coaching er noe for de få utvalgte som har masse penger, eller for de som er veldig interessert i trening, eller som har et klart mål. Min erfaring gjennom det jeg har jobbet mye på et treningssenter, det er det at når de vanlige kunder kommer inn, eller medlemmer kommer inn på et senter, og de blir møtt av en person som de opplever faktisk klarer å se deres perspektiv, så har de veldig lyst til å benytte seg av de tjenestene. Og personlig så har jeg kunder fra 15 til 72 år, det er liksom den eldste kunden, så jeg har noen som er i 70 rundt, altså 5-6 pensjonister, og så har jeg en 5-6 under 18, og så har jeg 65 i mellom voksen og pensjonsalder da. Mm. Så tilbudet er bra. Jeg er veldig trua på den utdanningen som skjer av personlige trenere og kosthusveiledere og annet på en måte, fagpersonell innenfor treningsindustrien i Norge. Vi har seriøse aktører som gjør en solid jobb, spesielt hvis vi ser og sammenligner oss med andre nasjoner, så er Norge en foregangsnasjon på høy kvalitet på trenere. Så jeg tror at behovet i markedet er veldig stort, og så tror jeg at etter hvert som folk får en opplevelse av at det er veldig mange ok mennesker som ønsker å hjelpe andre, og som har den rette kompetansen, så kommer også etterspørselen til å øke sånn direkte. Mm. Helt klart. Utifra det du vet, er det mange som kjører en sånn hybridløsning per nå, hvor de da jobber som PT fysisk på senter og kombinerer med online coaching? Ja, det er veldig, veldig vanlig. Og jeg tror at en av hovedgrunnene til at det er så vanlig, det er at man får muligheten til å møte menneskene først. Så du møter dem på senter, og jeg har nå personlig alle mine kunder er nå kun online. Men de har begynt det, nesten alle begynte det som et medlem på senter, som hadde PT-teamer på senteret. De lærte seg å trene, de lærte seg utførelse, og på en måte hvordan skal det føles når de trenes. De ble trygge på senteret, og etter hvert som de ble tryggere og tryggere, så holdt det for de å ha kontakt med meg gjennom appen, og ha sine treningsopplegg, og få framgang og på en måte bli pushet gjennom de verktøyene
som i appen. Så jeg tror at det en sånn hybridmodell egentlig en av de beste løsningene for at folk skal få en langvarig reise innenfor trening. Fordi at da får du veldig trygge omgivelser, hvor du blir på en måte leid gjennom den prosessen i starten, som gjerne kan være litt utrygg og ny og usikker, frem til man blir da trygg på seg selv og vet hvordan prosessen skal både føles og være, til man da kan ha i større grad kun oppfølging digitalt. Mm. Men er det noe hinder da å starte rett på den digitale, uten å ha noe fysiske timer, tenker du? Jeg tror at hvis man treffer på de rette personene, så er det ingen hinder. Hvis man får en coach som bryr seg veldig, så kommer de til å klare å veilede på en måte sånn at man opplever stor mestring allerede fra start av. Jeg vil si at i sammenlignet med en fysisk PT, så er det nok enklere for PT-en å få det til hvis du begynner med coach, med kunden direkte en til en. Men hvis du har en dyktig coach, så er det ikke noe sånn stor forskjell i end result. Mm. Ja, for det er jo litt sånn å si at det er jo ikke så mange per dags dato som benytter seg av online coach. Har du gjort deg noen tanker om hvordan du tror det kommer til å bli si 5 år frem i tid da? Jeg tror at veldig, veldig, veldig mange flere mennesker i Norge kommer til å benytte seg av en online coach, og spesielt en sånn hybridmodell i årene fremover. Coacher og PT-er har en veldig stor innvirkning på de menneskene som de jobber med, og det, vi har sett en voldsom utvikling på de siste 20 årene i hvor mange som benytter seg av PT. Det veldig mye mer vanlig. Og så tror jeg det at denne online coaching-modellen kommer til å gjøre det mer tilgjengelig for flere. Det handler litt om at hvis du skal ha 3 PT-timer i uka, som koster kanskje 700-800 kroner per time, og så må du ha 12 sånne på en måte, da, i løpet av en måned, så er det på en måte 8-10 000 kroner i måneden. Og det har ikke folk flest råd til. Men min erfaring at hvis du har fast jobb, og du faktisk prioriterer å bruke, og på en måte allokere ressursene til at du skal bruke en mellom 1000 og 2000 kroner på trening, så har alle råd til det. Mm. Og alle klarer å på en måte rasjonalisere at det er lurt. Fordi at rent økonomisk så sparer man penger i det lange løp, og så får man en livsopplevelse som er mange ganger verdt det. Mm. Så jeg tror at det kommer til å bli en sånn voldsom økning i antall personer som kommer til å benytte seg av det, etter hvert som vi fortsetter å utdanne flinke personer i det, etter hvert som vi utvikler systemer som kan gjøre at opplevelsen av nærhet fortsatt er stor, selv om at du er gjennom en skjerm. Mm. Ja, for det er jo litt sånn at for at du skal kan gjøre det så tilgjengelig og så rimelig da for sluttbrukeren, så må jo systemene effektiviseres også. Og det er jo der Able kommer inn da og jobber godt akkurat med den biten. Ja, og det er jo egentlig det vi har som hovedfokus. Vi ønsker jo å kunne effektivisere arbeidshverdagen til coachen, sånn at de kan bruke tid på det som virkelig har den store verdien for kunden. For det at når det kommer til trening og kosthold, så er det sånn at trening er i stor grad biomekanikk og fysiologi. Det er kjente fysiologiske lover som er i spill, og det er på en måte noen anerkjente gode metoder å trene på som gir god effekt. Og det kan da i større grad standardiseres, og så da heller individualiseres etter på en måte, kjente prinsipper. Og det samme gjelder innenfor kosthold. Og da kan man gjøre det sånn at PT-en eller coachen kan benytte seg mer av sin tid til å se kundene. Og da blir på grunn av den effektiviseringen, man bruker mindre tid på den treningsplanleggingen, så vil man naturlig nok kunne tilby et produkt som er rimeligere enn hvis man skulle gjøre all treningsplanleggingen manuelt. Da. Mm, helt klart. Men hvis det er noen som er nysgjerrig på online coaching og sånn, hvor bør de starte hen? Ja, det er jo egentlig et godt spørsmål. Det er klart at hvis man ønsker en coach som har god kompetanse, så er det jo ingen hemmelighet at det er dyktige coacher
i deres nye konsept. Det er klart at man er nødt til å finne tak i denne personen som man har tillit til. Og per nu så er det ikke så kjempemange gode kanaler, kan du si, og det er ikke noe sånn, det er ikke noe markedsplass eller sånne type ting hvor man finner de beste petene. Og da er det klart at da er det jo det å forholde seg til en brand som man vet står inne for kvalitet, og det kan selvfølgelig jeg sitere og si at det er Active PT, men det er det jo. Altså det er jo utdannede coacher som er handplukket for å gi oppfølging av ytterste kvalitet og med omsorgspersoner som virkelig bryr seg om kundene sine. Så det vil jo vært et naturlig utgangspunkt. Ellers så er det jo det at hvis man vet om noen som holder på med det, så går det an å ta seg en prat og lytte til om de kan være den rette personen for å gi oppfølging som du opplever er genuin og ekte. Da. Det går selvfølgelig an å søke rundt på nettet og sånn, men min opplevelse er at det handler veldig mye om person, og da ville jeg nok gjort en research på hva står de for, de her personene som du kunne tenkt deg å få oppfølging og hjelp fra. Da. Mm. Hvordan ser egentlig en typisk dag ut for en online coach? Jeg bruker veldig mye tid på å ringe mine kunder på video. Og jeg bruker veldig mye tid på å prate om livet deres. For det er liksom det jeg bryr meg om. Jeg er veldig flink på treningsopplegg og kosthold og den biten. Kundene mine er også veldig flink på å gjennomføre det. Men det som jeg synes er interessant, det er hvordan har de det? Og de coachene som jeg kjenner til, som jo nå begynner å bli en del som coacher gjennom Able, det er jo ganske mange hundre coacher i Norge som bruker den plattformen, som er dyktige. De bruker mye tid på genuin og ekte oppfølging av hvordan går det med den personen. Mm. Så jeg vil si at 70-80% av min arbeidsdag går til direkte kontakt med mine kunder, enten gjennom melding eller gjennom videosamtaler. Mm. Det er der jeg opplever at min verdi er størst, hvor min effekt er størst, og hvor opplevelsen av tilhørighet blir størst for mine kunder. Mm. For det er vel litt sånn at det er jo enkelte områder som kundene synes er viktigere enn andre områder, og det at du legger mesteparten av tiden din på akkurat de områdene som de føler at de får mest utbytte av, er jo da kjempeviktig. Og det er jo veldig individuelt. Jeg har kunder hvor vi snakker om ulike utfordringer på jobb. Andre har kanskje vært gjennom traumatiske opplevelser i forhold til ulykke eller sykdom. Noen synes det er veldig krevende med en del skader som de kanskje har hatt. Noen synes det er utfordrende med den på en måte totale belastningen i forhold til alle de ulike områdene som de har i livet i forhold til å få ting til å gå opp. Noen er veldig plaget de veldig at de ikke fikk til å løfte den markløften eller ta den benkpressen. Andre synes det er krevende å få det til å fungere med å og altså de planene som vi har lagt opp i forhold til mat, som jo kanskje kan ha vært enkle veiledninger, det kan være en kostholdsplan, det kan være at de skulle ha prøvd å skrive ned eller loggført noe mat. Så folk har veldig ulike behov, og fokuset mitt blir forskjellig utifra hva de ulike behovene er. Og det kan også endre seg ifra uke til uke og dag til dag, hva som er fokuset. Men det er jo viktig at jeg bruker mye tid der hvor den har mest effekt for kunden. Mm. Det er veldig interessant at du kan påvirke livet deres i så stor grad da, gjennom det å kommunisere med dem, legge opp treningsopplegg og sette opp kostholdsplan og sånt. Det er jo veldig, veldig kult. Ja, altså det er helt fantastisk jobb. Det er ekstremt givende. Det er genuin glede. Jeg gleder meg til hver gang jeg skal ta og prate med en ny kunde, hver gang jeg skal gjøre en eller annen aktivitet som jeg tror har innvirkning på deres liv, og så gir det meg veldig stor glede å se den effekten. Som sagt, det var den grunnen til at vi startet Able i utgangspunktet. Det var det at vi hadde lyst til å gjøre coaching og denne effekten i livet deres tilgjengelig for flere. Og det vet jeg at alle som jobber som online coach synes det er så verdt hver eneste minutt man benytter seg av for å veilede kundene sine. Mm.
Vi jo veldig opptatt av det å monitorere progresjon og oppnå mål og sånn. Hvordan kan da Able hjelpe kundene til å se den progresjonen? Ja, der Able veldig, veldig bra. Vi har veldig trua på det å måle framgang. Vi tror at vi mennesker liker å jobbe mot mål, vi liker å oppnå ting, vi liker å se framgang. Og da har vi en del sånne verktøy som gjør at det blir veldig tydelig hva slags framgang man har. En av de absolutt mest populære funksjonene som vi har, det det at når du setter en ny rekord, så får du umiddelbart en sånn pop-up som forteller deg at ok, sist gang så klarte du dette, og denne gangen så klarte du dette, og når du startet så klarte du det. Og da blir det veldig visuelt, og det blir veldig, en veldig sånn sterk, ekte opplevelse av at ja, jeg bedre nå enn jeg var før. Og det å kunne gå tilbake igjen og se over på en måte, hele framgangen, enten at det på styrken, eller utholdenheten, eller vekta, eller andre kroppslige mål. Det å kunne se framgang, det per definisjon motiverende. Så det har vi veldig mye fokus på. Og det handler jo om å skape gode opplevelser rundt de aktive handlingene vi gjør for å utgjøre en forskjell. Så vi har veldig mange sånne funksjoner som vi har lagt vekt på. Og en av de nye funksjonene som vi jobber med nå, som jeg veldig spent på, som jeg har ekstremt stor trua på, det rundt det å visualisere hva som sunn mat. For sunn mat jo et sånt tåkeord, egentlig, i forhold til at det sunt og det usunt. Når jeg, på en måte, som har studert klinisk ernæringsfysiologi, vet jo det at det handler jo mer om næringsstoffene, det handler jo mer om totalen, om helheten, om hva behovet i nuet. Og da blir det litt unøyaktig å skulle kalle noe for sunt og usunt. Så vi kan kalle noe for næringsrikt, og så kan vi heller prøve å se på hva det du har behov for nå, og så kan vi forsterke de riktige handlingene. Så der vil vi ha en sånn, jeg kan kalle det for en sånn rekord-pop-up, når brukerne da tar og får i seg nok av de ulike næringsstoffene. Mm. Da vil de også kunne klare å skape større bevissthet rundt hva det mat inneholder, hva det egentlig mat for oss som rent biokjemisk og fysiologisk. Og at man får en større forståelse for hva på en måte i gåsøgne den her sunne maten, som da den næringsrik, så den kanskje ikke nødvendigvis så ekstremt energitett, så har den kanskje mindre mengder av de stoffene som vi ikke har så stort behov for. Og så får du da et bevisst forhold til, og får et ønske om å gjøre valg på bakgrunn av den informasjonen som du da har sett med, i stedet for at du tenker at, oi, det her bra, det her dårlig. Altså, så vi har veldig trua på det også, på en måte, kan kalle det for empower person, ved å gi de kunnskap, og så da å motivere gjennom å vise framgang. Det liksom to av de her hovedprinsippene i Able. Ja, så de kan styre og ha litt mer medbestemmelser i prosessen og sånn her. Ja, og det jo kanskje et sånn tredje prinsipp som ekstremt viktig hvis vi har lyst til å gjøre en forskjell på det store planet da. Det jo at vi som mennesker har jo et stort behov for å være, kan du si, mester over vårt eget liv. Og det at vi får lov til å være med og tilpasse det, får være lov med å bestemme og justere i forhold til sånn som jeg føler at det blir rett for meg, det tror vi kjempeviktig. Så for eksempel når jeg coacher mine kunder på kosthold, så det sånn at vi kan godt ta utgangspunkt i en kosthusplan og forsøke det i uke eller to, men veldig fort så må det gjøres endringer underveis. Om det at vi skal spise middag hos svigermor, eller det at vi ikke fikk pakket matpakke og heller må spise noe på kiosken, eller sånne ulike endringer. Kanskje var det at jeg hadde lagt inn løk i denne ene retten, og det synes jo ikke kunden min var så godt, så kan man ta det bort og heller legge til noe annet. Det tror vi kjempeviktig. Og også innenfor for trening, at vi skal heller motivere de til å ville gjøre de rette tingene, heller enn at vi skal på en måte sette strenge rammer, og vi må holde oss innenfor der. Og det er mye mer tro på det, og frihet med tydelige ramme for hva skjer hvis vi gjør det her, men full frihet til hvor du har lyst til å bevege deg da. Men dem som skal være med å bestemme og syre litt på RMO, de har mye teknisk kompetanse da?
Vi vet jo det at det som PT-ene på en måte liker å gjøre, det jo trening og kosthold. Ikke nødvendigvis at de så veldig sånn super datakyndige. Mm. Og det samme gjelder jo med kundene. De jo selvfølgelig ofte vant til å bruke apper, men det ikke sånn at de nødvendigvis har utvidet kompetanse hverken for, innenfor ernæring eller trening eller datateknikk eller sånn. Så vi ønsker jo å gjøre rammen så enkel å forstå som mulig, sånn at de kan gjøre bevisste valg som de opplever blir rett, og som da faktisk blir i forhold til det vi vet fungerer. Mm. Så vi prøver å legge til rette for en del hjelpemiddel og en del tydelige prosesser som gjør at det enkelt for alle involverte å benytte seg av de tekniske løsningene. Tidligere så snakket vi litt om hvem det her for, men kan vi prøve å komme litt dypere inn på det? Hvem passer egentlig online coaching for? Sånn, helt generelt så er det sånn at online coaching passer for alle som har en kropp, og som har et ønske om at den kroppen skal fungere bra, og at man skal føle seg bra i den kroppen. Og så er det sånn at det kommer veldig an på hva som er fagområdet og kompetansen til coachen. For hvis du måtte, tar alle coachene inn under ett, sånn at du samler all kompetansen, så er det sånn at du vil kunne klare å tilby det rette produktet eller den rette tjenesten til absolutt alle mennesker. Så på våres plattform så har vi jo blant annet eliteserielag i fotball som benytter seg av den, og de er jo en gruppe da, som er eliteutøvere, som har en coach som i stor grad setter å coache de via kontoret sitt og lage og programmere opplegg til de. Og så har vi veldig mange fysioterapeuter som har ulike typer behandlingsforløp på pasienter med ulike behov, og det er også ulike typer fysioterapeuter som på en måte da forholder seg til de ulike grupper. Det er også sånn at en PT og en kostholdsveileder kan hende at de henvender seg til ulike grupper. En person med klinisk ernæringsfysiologutdanning og på en måte profesjonsrettet utdanning vil nok forholde seg til andre typer kunder. Prestasjonstrenere vil forholde seg til andre typer kunder. Så det betyr jo det at coaching som begrep og som helhet passer for alle. Sånn at hvis det noen som hører på her og tenker at er det her for meg, så er svaret ja. Og så er det utvidet svaret at det er ja, for det at den rette coachen vil kunne sette med den rette kompetansen, den rette erfaringen, også den rette personligheten for å kunne jobbe lenge sammen med deg. Så hvis man ser for seg at man har lyst til å gjøre en endring i sitt liv, enten det er å gå ned i vekt, eller få bort noen smerter, eller komme i bedre form, eller oppnå noe som man hadde lyst til lenge, så handler det heller om å finne den rette coachen, enn om hvorvidt coaching er noe for meg eller ikke. Mm. Men hvis noen har lyst til å teste applikasjoner, hvordan kommer man gang i det? Ja, det er jo egentlig et godt spørsmål. Det vi har, jeg kan jo fortelle bare sånn helt sånn kort hva som på en måte er viktig for oss i Able. Vi har tre sånne verdier som vi jobber utifra. Og de verdiene er lojalitet, hardt arbeid og høye ambisjoner. Og det betyr at alle som på en måte benytter seg av vår applikasjon, alle samarbeidspartnere vi har, alle kunder, alle coacher og alle ansatte skal vite at de er både trygge hos oss gjennom at vi er lojale mot dem. De skal vite at vi gjør vårt beste gjennom at vi jobber hardt. Og så skal de vite at de får det beste gjennom at vi alltid forsøker å oppnå så mye som mulig. Og når vi startet med appen, så hadde vi et mål om vi skulle gjøre coaching tilgjengelig for alle. Vi la den ut, og den var gratis på App Store, og alle kunne benytte seg av den til å lage treningsplaner. Men så vi jo det at det ble ingen varig endring. Så derfor gjorde vi det sånn at du er nødt til å ha en coach for å få lov til å benytte deg av appen. Og det handler om at det beste for sluttbruker er faktisk det at de får en kompetent omsorgsperson som følger de opp. Så det er lojalt ifra oss å sørge for at den prosessen blir sånn. Så alle som ønsker å benytte seg av Able-appen er nødt til å per nå gå gjennom
en coach som benytter seg av den. Man kan laste den ned, og man kan lage en bruker, og så kan man sånn sett lese seg litt opp. Vi har en sånn kunnskapsdel som man kan bruke, men man får ikke tilgang til hverken treningsdelen eller kostholdsdelen uten å være tilknyttet til en coach. Og så handler det også litt om vår lojalitet opp mot coachene, at vi ønsker at det skal være de som på en måte får lov til å bestemme, og vi vet at coachene har alltid det beste for kunden in mind, og de finner alltid en løsning for at kunden kan på en måte få en prosess som er tilpasset de. Men det handler litt om kvalitetssikring, og det handler om på et grunnlagsnivå da, lojalitet til alle de som er involvert i prosessen. Mm. Så hvis man synes at det er interessant, så er det veldig mange som benytter seg av plattformen. Man kan gå inn på Instagram og søke opp able.health, så finner man våres Instagram-profil. Da kan man også se hvor mange som på en måte kontinuerlig tagger oss og bruker oss da. Men hvis man ønsker å komme i gang, så vet jeg jo også at de kjører jo en sånn startkampanje nå da via Active PT, hvor man kan benytte seg av en sånn prøveperiode for å komme i gang da. Mm. Så det er vel det som jeg konkret vil anbefale da. Ja, og det stemmer jo. Så på activept.no, der finner du en oversikt over ulike coacher sånn, som benytter seg av Able-plattformen daglig da, til oppfølging og veiledning av kunder. Supert. Da takker jeg så mye for at du kom i studio til oss, Ivan. Så, takk for at jeg fikk lov å være her og fortelle min historie. Ja, det var veldig hyggelig. Da runder vi av dagens episode, så ses vi igjen neste gang. Takk for nå. Hei! Nå kan du få personlig veiledning og tett oppfølging av noen som virkelig bryr seg om at du utvikler deg og når dine mål. Hos Active PT finner du Norges beste utvalg av online-coacher som skreddersyr treningsprogram og kostplaner til deg. Til en lav månedlig pris har du tilgang til din egen personlige trener og kostholdsveileder som hjelper deg til bedre helse og prestasjon. Inkludert i medlemskapet får du tilgang til foredrag, kurs og arrangementer innen mental trening, ernæring, fysisk aktivitet og mye mer. Start allerede i dag på activept.no.